Leksjon 1. Familieeventyr. Vi reiste gjennom tunneler og over fjell under vår siste familietur. Det høres utrolig ut. Det må ha vært litt av et eventyr. Det var det virkelig. Faren min liker også å seile, noe som gir enda et lag med spenning til utfluktene våre. Seiling høres ut som en fantastisk måte å utforske på. Tar han deg med? Ja, når han kan. Det er noe magisk med å være ute på vannet. Jeg kan bare forestille meg. Kombinasjonen av fjell og hav må være fantastisk. Det er det virkelig. Vi fanger alltid fantastiske utsikter og skaper vakre minner. Det vil jeg gjerne oppleve en dag. Naturen har en måte å bringe familien nærmere hverandre på. Absolutt. Disse eventyrene er det vi setter mest pris på. Leksjon 2. Vinterspenning. Jeg kan nesten ikke vente til bakken blir dekket med et teppe av hvit snø. Jeg kjenner den følelsen. Det er noe magisk med sesongens første snøfall. Jeg tar alltid på meg vottene, skjefett, hatten og frakken for å forberede meg på det. Det er den perfekte måten å ruste opp på. Å holde seg varm er viktig når du nyter snøen. Absolutt. Jeg elsker å gå ut for å lage snømenn og ha snøballkamper. De aktivitetene er så gøy. Det får frem barnet i oss alle. Nøyaktig. Og skjønnheten i snødekte landskap er fantastisk. Jeg gleder meg til å se alt forvandlet til et vinterland. Jeg også. Det er en av mine favorittider på året. Leksjon 3. Historisk motstandskraft. Vi har mer enn en gang vært vitne til historisk motstandskraft i utfordrende tider. Ja, helt siden Franklin Roosevelt løftet seg fra rullestolen for å løfte denne nasjonens humør. Hans ledelse under den store depresjonen var virkelig inspirerende og virkningsfull. Absolutt. Den viste hvordan besluttsomhet kan overvinne motgang. Og hans evne til å få kontakt med folket var bemerkelsesverdig. Ja. Han forsto virkelig vanlige borgeres kamper. Hans arv fortsetter å minne oss om styrken til den menneskelige ånd. Jeg er enig. Det er en sterk leksjon i utholdenhet og håp. La oss bære den ånden videre når vi møter våre egne utfordringer i dag. Leksjon 4. Spenning med sparsommelighet. Jeg gleder meg definitivt til å gå sparsommelighetsshopping med deg. Det er alltid et morsomt eventyr. Jeg er enig. Vi finner alltid de mest unike varene og gode tilbudene når vi går sammen. Nøyaktig. Det er noe spennende med å lete etter skjulte skatter blant alle stativene. Ja. Dessuten er det som en skattejakt, og du vet aldri hva du kan oppdage. Jeg elsker hvordan vi kan finne vintageklær og sære hjemmeinnredningsartikler. Jeg også. Det er utrolig hvor mye karakter noen av disse stikkene har. Og historiene bak dem er ofte fascinerende, noe som gjør hver gjenstand spesiell. Absolutt. Jeg er sikker på at vi kommer til å ha det moro med å utforske forskjellige bruktbutikker denne gangen. Jeg gleder meg til å se hva vi avdekker. Det er alltid en hyggelig opplevelse. Leksjon 5. Innsamling av julekort.
Visste du at du i dag kan kjøpe julekort med vakre vinterscener? Jeg så det. Denne samlingen av trykk gir en så koselig, festlig følelse. Absolutt. Kunstverket fanger virkelig sesongens ånd vakkert. Jeg elsker å sende ut kort til venner og familie, det føles så personlig. Ja, det gir en spesiell touch som digitale meldinger bare ikke kan replikere. Og å motta et håndskrevet kort i posten er alltid en hyggelig overraskelse. Nøyaktig. Det er en fantastisk måte å spre glede og jubel i løpet av ferien. Jeg kommer definitivt til å plukke opp noen av disse kortene til årets feiringer. Jeg også. De lager flotte minnesmerker som folk kan sette pris på. Leksjon 6. Sikkerhetsforskrifter. Jeg har hørt at brennbare materialer ikke er tillatt i visse områder av sikkerhetsmessige årsaker. Det gir mening. Sikkerhet bør alltid være en topprioritet i ethvert miljø. Ja, spesielt på steder hvor det er mange mennesker eller sensitivt utstyr. Hvor lang tid tar vanligvis prosessen for disse forskriftene? Det kan variere, men det er verdt tiden og innsatsen å sørge for at alle er trygge. Absolutt. Det er bedre å være forsiktig enn å risikere ulykker. Jeg er helt enig. Å følge sikkerhetsforskrifter beskytter alle involverte. Det er viktig å spre bevissthet om disse reglene også. Definitivt. Jo mer informert vi er, jo tryggere kan vi være. Leksjon 7. Musikalske talenter. Fra en tidlig alder spilte han fløyte, fiolin og piano, og viste frem sine forskjellige musikalske talenter. Det er imponerende. Det høres ut som han hadde en veldig kunstnerisk oppvekst. Da han vokste opp i en energisk forretningsfamilie, ble Steffen forventet å utmerke seg på mange områder. Jeg kan forestille meg presset han må ha følt for å lykkes i både musikk og business. Ja, å balansere disse forventningene kan være ganske utfordrende for alle. Men å lære flere instrumenter må ha gitt ham et flott kreativt utløp. Absolutt. Musikk kan være en fantastisk måte å uttrykke seg selv under press. Det er inspirerende å se hvordan han gjorde disse utfordringene til prestasjoner. Definitivt. Historien hans oppmuntrer andre til å forfølge sine lidenskaper uavhengig av forventninger. Leksjon 8. Kunstnerisk mestring. Mange eksperter anser ham som den største skulptøren gjennom tidene, og det er lett å se hvorfor. Ja. Hans oppmerksomhet på detaljer og evne til å formidle følelser gjennom stein er bemerkelsesverdig. En av hans mest kjente skulpturer er et ekte mesterverk som fanger essensen av skjønnhet. Absolutt. Måten han gir liv til sine kreasjoner er utrolig inspirerende. Arbeidet hans fortsetter å påvirke kunstnere og skulptører over hele verden. Det er utrolig hvordan kunst kan overskride tid og fortsatt gi gjenklang med mennesker i dag. Ja. Hans arv er et vitnesbyrd om kraften til kreativitet og uttrykk. Jeg ville elske se skulpturene hans personlig en dag. Det ville vært en fantastisk opplevelse. Kunst har en måte å knytte oss alle sammen. Leksjon 9. Fokus og distraksjon. Jeg har prøvd noen YouTube-videoer for læring, men jeg blir stadig distrahert hjemme. Det kan skje hvem som helst.
Det er lett å miste fokus med så mange ting rundt. Nøyaktig. Jeg finner meg selv å drive av gårde for å gjøre andre oppgaver i stedet for å holde meg på sporet. Har du tenkt på å sette bestemte tider for å lære å minimere distraksjoner? Det er en god idé. Å planlegge dedisert tid kan hjelpe meg med å konsentrere meg bedre. Ja. Å skape et stille område eller slå av varsler kan også gjøre en forskjell. Det liker jeg. Det ville hjelpe meg å fokusere mer på innholdet jeg prøver å lære. Definitivt. Å finne en rutine som fungerer for deg kan forbedre læringsopplevelsen din. Jeg skal prøve det og se om det hjelper meg å holde meg mer engasjert. Leksjon 10. Åndelige tilbud. Det er mange oppfatninger om ofringer som bør gis til guder. Ja, og noen foreslår at de bør brukes på noen guderstatninger også. Det er interessant. Det reiser spørsmål om hva vi verdsetter i vår åndelige praksis. Nøyaktig. Noen ser nasjonalisme som en av de farligste erstatningene for sann tro. Ja. Når nasjonalisme har forrang, kan det føre til splittelse og konflikt. Det er viktig å huske essensen av enhet og medfølelse i spiritualitet. Absolutt. Å anerkjenne vår felles menneskelighet er avgjørende for harmonisk sameksistens. Jeg er enig. Å finne felles grunnlag er avgjørende for å overvinne utfordringer. Ja. Samtaler som dette kan hjelpe oss til å reflektere over vår tro og verdier. Leksjon 11. Mindfulness-fordeler. Å berolige sinnet er viktig for generell velvære, tror du ikke? Ja, det skaper en harmonisk og fredelig tilstand. Nøyaktig. Det lar oss håndtere stress og utfordringer mer effektivt. Jeg har lagt merke til at når jeg tar meg tid til å puste og meditere, føler jeg meg mye bedre. Det er flott. Å praktisere mindfulness kan øke fokus og klarhet i hverdagen. Absolutt. Det bidrar til å bringe perspektiv og verdsettelse for øyeblikket. Jeg opplever at selv noen få minutter med oppmerksomhet kan gjøre en stor forskjell i hverdagen min. Ja. Det er utrolig hvordan en så enkel praksis kan ha dype effekter. La oss forplikte oss til å inkludere mer oppmerksomhet i rutinene våre. Leksjon 12. Valg av hjemmedekorasjon. Jeg synes det er interessant hvordan folk dekorerer husene sine rundt vinduene. Ja, det kan virkelig forbedre det generelle utseendet til et hjem. Noen mennesker går helt ut med gardiner, planter og lys for å skape en koselig atmosfære. Absolutt. Det gir karakter og varme til oppholdsrommet. Noen ganger kan det imidlertid føles overveldende hvis det skjer for mye. Det er sant. Å finne en balanse er nøkkelen til å skape et rolig miljø. Jeg elsker når hjem har et enkelt, men elegant utseende rundt vinduene. Ja. Det kan få en plass til å føles mer innbydende og komfortabel. La oss dele noen dekorasjonstips neste gang vi møtes. Leksjon 13. Naturutforskning. Hva med å utforske en nærliggende nasjonalpark denne helgen? Det høres ut som en fantastisk idé. Det er et vakkert sted å slappe av og få kontakt med naturen.
Nøyaktig. Å være utendørs kan være så forfriskende og forringende. Jeg er enig. Dessuten er det en fin måte å unnslippe hverdagens kjas og mas. Ja. Vi kan vandre, nyte naturen og kanskje til og med ta noen bilder. Jeg vil gjerne fange skjønnheten i parken gjennom kameralinsen. Det ville vært fantastisk. Naturen tilbyr så mange fantastiske utsikter å fotografere. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager sammen i parken. Det kommer til å bli et eventyr fylt med moro og avslapning. Leksjon 14. Måentreff. Perfekt. Når bør vi møtes for eventyret vårt i parken? La oss møtes 9:00 ved inngangen til parken, som gir oss god tid til å utforske. Høres ut som en plan. Jeg elsker å komme tidlig i gang for å få mest mulig ut av dagen. Jeg også. Morgenlyset er så vakkert, spesielt i parken. Absolutt. Det skaper en magisk atmosfære, perfekt for å ta bilder. I tillegg er det vanligvis færre mennesker rundt på den tiden, noe som gjør det mer fredelig. Ja. Jeg liker å ha stiene for oss selv for å virkelig fordype meg i naturen. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å se hva vi oppdager sammen. Det blir en spennende dag. La oss sørge for å ta med snacks også. Leksjon 15. Helgemoro. Hei. Hvordan var helgen din? Det var kjempebra. Jeg gikk på en konsert som var helt fantastisk. Det høres utrolig ut. Hvem så du opptre? Jeg så favorittbandet mitt, og de spilte alle hitlåtene sine. Wow! Livekonserter har en så utrolig energi. Det må ha vært spennende. Det var det virkelig. Publikum var så opptatt av det, og stemningen var elektrisk. Jeg kan bare forestille meg. Spilte de favorittsangen din også? Ja, det gjorde de. Det var et så spesielt øyeblikk da alle sang med. Det er fantastisk. Jeg elsker når fans kommer sammen på den måten. Leksjon 16. Matpreferanser. Jeg er ikke en stor fan av krydret mat, men jeg tåler milde smaker. Det er forståelig. Krydret mat er ikke for alle. Nøyaktig. Jeg foretrekker å nyte smaken uten at varmen overvelder ganen min. Samme her. Jeg synes at milde smaker kan være like deilige og mettende. Ja. Det er så mange urter og krydder som gir smak uten å bli krydret. Absolutt. Har du en favorittrett du liker? Jeg elsker pastaretter med en lett hvitløks- og olivenoljesaus. Det er så smakfullt. Det høres herlig ut. Jeg liker middelhavsretter for deres ferske ingredienser. De er alltid et godt valg. Det er fint å finne mat som passer vår smak. Leksjon 17. Reiseforandringer. Å nei! Hvorfor endret de flyruten? Jeg er ikke sikker, men la oss spørre flyselskapets ansatte om mer informasjon. God idé. Det er best å få fakta direkte fra dem. Nøyaktig.
De kan gi de mest nøyaktige oppdateringene om flyreisen vår. Jeg håper det ikke vil føre til for mye forsinkelse. Jeg er ivrig etter å komme i gang. Jeg også. Det er alltid frustrerende når reiseplaner endres uventet. Ja, men vi kan i det minste holde oss rolige og finne ut av ting sammen. Absolutt. Jeg er sikker på at alt ordner seg til slutt. La oss gå over til informasjonsskranken og få noen svar. Leksjon 18. Reiseeventyr. Jeg kom nylig tilbake fra Thailand, og alle var fantastiske opplevelser. Det er kjempebra. Jeg har alltid ønsket å besøke Thailand og utforske kulturen. Det burde du definitivt. Maten, menneskene og naturen er uforglemmelig. Jeg kan bare forestille meg. Hva var favorittdelen av turen? Jeg elsket å besøke templene. De var så vakre og fylt med historie. Det høres utrolig ut. Jeg har hørt at arkitekturen er fantastisk. Det er det virkelig. Fargene og detaljene er fantastiske. Jeg vil gjerne se markedene og prøve all den deilige gatematen også. Du ville elsket det. Smakene er levende og unike. Leksjon 19. Fermenteringsprosess. For gjæring å fullføre tar det vanligvis flere dager, avhengig av metoden som brukes. Kan du se forskjell på de ulike gjæringsprosessene? Absolutt. Hver metode kan produsere distinkte smaker og teksturer i sluttproduktet. Det er fascinerende. Jeg elsker å lære hvordan gjæring fungerer i mat og drikke. Ja. Fra brød til yoghurt, gjæring spiller en viktig rolle i mange deilige varer. Jeg synes det er utrolig at en så enkel prosess kan skape komplekse smaker. Nøyaktig. Det er som en liten magi som skjer på kjøkkenet. Jeg vil gjerne eksperimentere med gjæring hjemme. Det høres gøy ut. Du bør definitivt prøve det. Jeg kan hjelpe deg i gang med noen oppskrifter. Leksjon 20. Å stole på regjeringen. Vi produserte 1 million tonn stål i fjor, og vi var alle så glade for det. Det er imponerende. Det må ha krevd mye hardt arbeid og dedikasjon. Ja, og det viste virkelig hvordan vi stolte på at regjeringen vår støttet oss. Tillit er avgjørende, spesielt i store prosjekter som dette. Nøyaktig. Når folk tror på lederne sine, kan det føre til store prestasjoner. Det er viktig å ha de rette perspektivene og forstå det større bildet. Absolutt. Sterkt lederskap kan inspirere til tillit og drive fremgang. Jeg er enig. Det er fascinerende å se hvordan samarbeid kan føre til suksess. La oss fortsette å støtte initiativer som kommer alle i samfunnet vårt til gode. Leksjon 21. Marks hockeyferdigheter. Mark spiller en kamp i uken, og han liker det veldig godt. Det høres ut som en fin måte å holde seg aktiv og ha det gøy. Ja. Han er en god hockeyspiller og gir alltid sitt beste på isen. Det må være spennende å se han spille. Hockey har et så spennende tempo. Det er det definitivt. Energien under lekene er smittsom. Jeg kan tenke meg.
Hvor lenge har han spilt hockey? Han har spilt siden han var liten, så han er ganske erfaren nå. Det er imponerende. Det er alltid herlig å se noen forfølge lidenskapen sin. Ja. Jeg beundrer hans engasjement og kjærlighet til sporten. Leksjon 22. Gjør deg klar for eventyr. Høres flott ut. La oss ta jakkene våre før vi drar ut. God idé. Det kan bli kaldt senere, spesielt hvis vi er ute en stund. Ja. Og ikke glem å ta med litt vann også, hydrering er viktig. Absolutt. Jeg føler meg alltid bedre når jeg holder meg hydrert under utendørsaktiviteter. Samme her. Det holder energien oppe mens vi utforsker. Jeg gleder meg til å se de vakre severdighetene og nyte den friske luften. Det kommer til å bli en fantastisk dag. Jeg gleder meg. Jeg også. La oss sørge for at vi har alt vi trenger før vi drar. Definitivt. Jeg skal dobbeltsjekke vesken min for å sikre at vi er klare. Leksjon 23. Rengjøring og klarhet. Hver rengjøringsoppgave kan hjelpe deg med å rydde tankene dine og friske opp rommet ditt. Det høres interessant ut. Hvordan starter jeg med å organisere hjemmet mitt? Start med et område om gangen. Det gjør prosessen mindre overveldende. Flott idé. Jeg kan fokusere på et rom i stedet for å prøve å gjøre alt på en gang. Nøyaktig. Du vil føle deg fullført når du fullfører hvert område. Jeg elsker den følelsen av prestasjon. Det motiverer meg til å fortsette. Ja. I tillegg kan en ryddig plass skape et mer fredelig miljø. Jeg er enig. Det er utrolig hvor stor forskjell et rent rom kan gjøre. La oss takle dette rengjøringsprosjektet sammen. Det blir morsommere. Leksjon 24. Utforsk øya. Visste du at en turist kan se mye av øya på bare et par dager? Virkelig? Det høres overkommelig ut for en rask tur. Ja, det er nok interessante ting å se og gjøre uten å føle seg stresset. Det er flott. Hva er noen steder du må se du vil anbefale? Jeg vil foreslå å besøke de vakre strendene og lokale markedene. De er levende og fulle av liv. Det høres perfekt ut. Jeg elsker å fordype meg i den lokale kulturen og naturen. Du vil definitivt nyte det. Hvert område har sin egen unike sjarm og aktiviteter. Jeg kan ikke vente med å utforske. Det høres ut som en fantastisk måte å tilbringe noen dager på. Absolutt. La oss planlegge en tur snart. Jeg er sikker på at vi kommer til å ha en fantastisk tid sammen. Leksjon 25. Eventyrlige aktiviteter. Jeg har hørt at det er fantastiske vannsporter og tempelbesøk tilgjengelig for turister. De høres eventyrlige ut. Jeg vil gjerne prøve noen av vannaktivitetene. Ja. Du kan snorkle, padle kajakk eller til og med prøve å surfe på strendene. Wow. Det høres spennende ut. Jeg har alltid ønsket å lære å surfe. Du bør definitivt prøve det. Instruktørene er vennlige og veldig hjelpsomme. Og hva med tempelbesøkene? Jeg er fascinert av kulturen og historien.
Å besøke templene er et must. De har fantastisk arkitektur og fredelige atmosfærer. Det høres ut som en perfekt balanse mellom eventyr og kulturell utforskning. Nøyaktig. Vi bør lage en liste over aktiviteter for å sikre at vi ikke går glipp av noe. Leksjon 26. Lage en handleliste. Før vi handler, la oss lage en liste for å sikre at vi ikke glemmer noe. God idé. Jeg begynner med frukt og noen friske grønnsaker. Flott valg. Ferske råvarer er avgjørende for sunne måltider. Ja. Jeg må også legge til litt snacks til uken. Jeg elsker å ha sunne alternativer tilgjengelig. Snacks er viktig. Hva slags har du i tankene? Jeg tenker på granolabarer og noen blandede nøtter. De er perfekte for mens du er på farten. Det er utmerkede valg. Jeg legger til litt yoghurt og kanskje litt ost for variasjon. Perfekt. La oss sørge for å sjekke pantryet vårt før vi fullfører listen. Absolutt. Det vil hjelpe oss å unngå å kjøpe duplikater og spare penger. Leksjon 27. Valutaveksling. Når det kommer til valuta, er valutakursen vår svært konkurransedyktig. Det er godt å vite. Hvor mye vil du bytte? Jeg vurderer å bytte et par $100 for turen min. Det høres fornuftig ut. Det er alltid smart å ha lokal valuta for hånden. Ja. I tillegg gjør det transaksjoner enklere, spesielt i mindre butikker eller markeder. Jeg er enig. Det er også nyttig for tips på restauranter og andre tjenester. Absolutt. La oss sjekke de beste prisene før vi bytter. Flott idé. Jeg vil sikre at vi får mest mulig for pengene. La oss gjøre litt undersøkelser og finne det beste alternativet for oss. Leksjon 28. Be om hjelp. Jeg nøler med å plage dem, selv om de bryr seg om deg. Det er greit å be om hjelp når du trenger det. Alle setter pris på å bli inkludert. Du har rett. Noen ganger bekymrer jeg meg for å være en byrde. Ikke tenk sånn. Folk liker vanligvis å tilby støtte til det de bryr seg om. Jeg antar at jeg må endre perspektivet mitt på å be om hjelp. Ja. Det er et tegn på styrke å søke hjelp når det trengs. Takk for at du minnet meg på det. Jeg vil føle meg mer komfortabel med å spørre neste gang. Absolutt. Du er aldri en byrde. Alt handler om å bygge forbindelser. Jeg setter pris på din støtte. Jeg skal ha dette i bakhodet fremover. Leksjon 29. Forretningsutfordringer. Er det noen utfordringer bedrifter står overfor i dag? Ja, forstyrrelser i logistikk og forsyningskjede har blitt ganske vanlig i det siste. Det er sant. Det påvirker leveringstidene og kan skape mangel på produkter. Nøyaktig. Mange bedrifter sliter med å holde tritt med etterspørselen som et resultat. Det er interessant å se hvor sammenkoblet vår globale økonomi er. Ja. En forstyrrelse i et område kan bølge gjennom ulike bransjer. Bedrifter finner imidlertid nye måter å tilpasse seg og overvinne disse utfordringene. Absolutt.
Innovasjon og fleksibilitet er nøkkelen til å trives i tøffe tider. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan bedrifter vil utvikle seg som svar på disse problemene. Leksjon 30. Immigrasjonsspørsmål. Vil de stille meg mange spørsmål ved immigrasjon? De stiller vanligvis grunnleggende spørsmål om reiseplanene dine og formålet med besøket. Det gir mening. Det er viktig for dem å vite hvem som kommer inn i landet. Ja. De kan også spørre om overnattingsstedet ditt og hvor lenge du blir. Jeg håper jeg er forberedt på det. Jeg ønsker å gjøre et godt inntrykk. Du blir bra. Bare svar ærlig og tidlig, så går det bra. Takk for forsikringen. Jeg føler meg mer trygg på prosessen nå. Ikke noe problem. Bare husk å holde deg rolig og fattet. Jeg setter pris på din støtte. Jeg skal ha dette rådet i bakhodet. Leksjon 31. Bekvemmeligheter for lokale butikker. Ja, det er en rett rundt hjørnet herfra. Det er perfekt. Det er veldig praktisk for raske turer for å hente nødvendigheter. Nøyaktig. Jeg elsker å ha en butikk i nærheten for varer i siste liten. Det gjør livet så mye enklere, spesielt når du har det travelt. Absolutt. Dessuten er det flott å støtte lokale bedrifter. Ja. Jeg prøver alltid å handle lokalt når jeg kan. Det er en fantastisk måte å bidra til fellesskapet samtidig som du får det du trenger. Jeg er enig. La oss sjekke det ut og se hva de har. Høres ut som en plan. Jeg ser frem til å utforske de lokale tilbudene. Leksjon 32. Vaskerutine. Etter vask må klærne tørkes i tørketrommelen. Ja, det er sant. Noen ganger henger vi klærne ut og snører til tørk i stedet. Jeg elsker det. Lufttørking gir klærne en frisk lukt som er vanskelig å slå. Absolutt. I tillegg er det en fin måte å spare energi og være miljøvennlig. Nøyaktig. Og det er hyggelig å se dem flagre i vinden. Jeg er enig. Det føles mer naturlig, og solen kan også bidra til å desinfisere dem. Ja, solens stråler kan være ganske effektive for det. Har du en preferanse for bruk av tørketrommel eller lufttørking? Jeg foretrekker lufttørking når været er fint, men jeg bruker tørketrommelen om vinteren. Leksjon 33. Dufter til å lage lys. Hvilke typer dufter anbefaler du for stearinlys? Jeg personlig elsker lavendel og vanilje, de skaper en så beroligende atmosfære. Det er utmerkede valg. Lavendel er flott for avslapning, og vanilje er trøstende. Nøyaktig. De har begge måter å få et rom til å føles koselig og innbydende. Har du prøvd å blande dufter? Noen ganger kan kombinasjoner være virkelig herlige. Ja. Jeg har eksperimentert med lavendel og kamille, og det var fantastisk. Det høres deilig ut. Det må ha skapt en virkelig rolig atmosfære. Det gjorde det virkelig. Jeg liker også sitrusdufter for en forfriskende touch. Det er en god idé. Sitrus kan lyse opp stemningen og gi energi til et rom.